vanntak og membransystemer er Protans største produktområde. Takbelegget brukes på alle typer tak, blant annet for industri, offentlige bygg, sportsarenaer, kjøpesentre og boliger. Siden begynnelsen av 1970-årene har Protan tekket over 80 millioner kvadratmeter, og bedriftens tak- og membransystem er godkjent i henhold til norske og internasjonale standarder og sertifiseringsordninger. Protans systemer selges gjennom egne og autoriserte takentreprenører i Norden, i tillegg til at det eksporteres til en rekke land i Europa. Et tak har flere funksjoner. Det skal være tett og motstå påkjenninger fra vær og vind. Ofte kan også takets utseendemessige detaljer være viktig. Protans takbelegg gir taket et pent og spennende utseende, blant annet ved bruk av profiler og farger. Til nybygg leverer Protan komplette løsninger over bærende konstruksjon. De fleste tak festes i dag mekanisk før det sveises med varm luft. Taket er byggets viktigste fasade, og det er viktig at man har oversikt over tilstanden på taket og systemer for ettersyn. Alle tak må rehabiliteres før eller senere. Med Protan takbelegg får man et helt nytt belegg som festes uavhengig av den gamle tekkingen. Varmluftsveisingen gir en sikker og trygg utførelse med hensyn til brannfaren og gir tette sammenføyninger. Bruk av åpen flamme ved omtekking blir forbudt i stadig flere land i Europa. På skrå og buede tak kan Protans profiler være med på å gi taket et mer estetisk utseende, i tillegg til at takflaten får mer dybde og liv. Profilene sveises på belegget uten at selve tekkingen punkteres, og taket beholder sin opprinnelige gode kvalitet. Protans membraner egner seg ypperlig både på grønne og beplantede tak og under torvtak. Membranen er lett og rotbestandig og sikrer tette detaljer. Protans takbelegg kan legges i nær sagt all slags vær. Her legges en membran på betong før det fylles på jord og beplantes. Membraner må kvalitetssikres ekstra godt, og derfor blir de fleste membraner vanntestet. Protans membran brukes også på terrasser og i våtrom, som her. En riktig utført membran er helt grunnleggende for et våtrom. Det finnes to typer. Klassisk membran er membran lagt under påstøp, og toppmembran er membran montert rett under flisene. Alle Protans tekkere er autoriserte og har en grundig opplæring. Opplæringen er både praktisk og teoretisk, og skolen er åpen for alle forhandlere av bedriftens produkter. Protans websider utstyres med avanserte program for dimensjonering og beregning av tak. Dermed kan man allerede i planleggingsfasen undersøke forskjellige muligheter. På websiden finnes også inngangsportalen til Protans tekniske verden, en informasjonsbank for alle brukere av bedriftens produkter og systemer. Protans avdeling for teknologi og utvikling arbeider stadig med nye spennende tekkeløsninger. Et resultat av disse arbeidene er vakuumtaket, som er utviklet i samarbeid med Statsbygg og Norges byggforskningsinstitutt, NBI.
Vakuumprinsippet går ut på at taket i utgangspunktet ligger løst, og at vindkreftene fester belegget til underlaget ved hjelp av sugekrefter. Jo sterkere vinden er, jo bedre sitter taket. For spesielt vindutsatte strøk har Protan også utviklet et eget produkt. Protan rulleflip. Ved hjelp av en forsterket flip på undersiden av takbelegget kan antall festepunkter økes betraktelig. Spart byggetid er også god økonomi. Ved Lettak AS i Larvik produseres takelementer med Protans takbelegg som øverste lag. Disse elementene bygges etter mål og fraktes på lastebil til byggeplassen. Der blir elementene heist på plass og sveiset sammen av autoriserte taktekkere. Taket er laget og tettet i løpet av noen timer. I Protans tak- og membransystemer inngår det også en rekke prefabrikerte løsninger. Dette betyr en rask fremdrift med sikre og pene detaljer.